Hallo, hallo. Nå sitter jeg og leker meg med figurer i Excel. Så jeg har en stabel med gule dotter ute til venstre. Og så er programmet laget sånn at det tar et antall gule dotter og lager en blå sirkel som er av passende størrelse. Plasserer disse gule dottene langs omkretsen på den blå sirkelen. Og dette har vært hekta på en ukes tid, og nå ser det ut som jeg har fått det til å fungere. Og det er ganske deilig. Så kan du jo lure på hva som er poenget med dette. Og da kan jeg starte dette her i en litt annen modus. Så ser det litt mer meningsfylt ut. Nå ser det mer ut. Nå ser du at den blar opp en liste med navn. Så dette dreier seg om bordplassering. Så etter hvert så kommer det et program for automatisk bordplassering. Så jeg begynte jo da med rektangulære bord, og så var det utrolig fristende å prøve seg på runde, og det var ikke noe gamlehjem altså. Så dette her, kan vi se om vi får en litt større liste her, den ja. Så nå har vi en liste her, og da er det sånn at de som er grønne, de har fått plass ved siden av noen som de har ønsket å sitte sammen med. Og de som er røde, de har ikke det. Så da kan jeg for eksempel, nå vet jo jeg at Stormy Daniels har lyst til å sitte sammen med Michael Cohen, så da klikker jeg på henne. Da ser du at den blir gul, og så klikker jeg på Fredrik Stien, og da bytter de plass. Så ser du at Stormy Daniels hun ble grønn, fordi nå får hun lov til å sitte ved siden av Michael Cohen. Mens Fredrik Stakkar, han sitter ikke ved siden av noen han liker. Så sånn går det an å sitte og redigere da etter at den automatiske plasseringen har blitt gjennomført. Men det kan jeg komme tilbake til siden. Nå var det i grunn bare henrykkelsen over at dette fungerer. Som må formidles nå. Da får du ha det bra så lenge. Hei og hå.